Et nytt år står foran oss, 2024. Jeg har jo gjort mine tanker rundt det året, men jeg har ikke lagt noen store planer. Og laget meg noen nyttårsforsetter og sånne ting. Det har jeg ikke gjort. Jeg skal fortsette med det samme. Jeg skal fortsette å gå turen min og ha et forholdsvis sunt og balansert kosthold. For å ta det helsemessige først. Og så har jeg jo litt sånne tanker rundt ting som må skje i løpet av året som kommer. Det viktigste prosjektet for min del, det blir å få EU-godkjent bilen min, for det blir en liten kostning i år, har jeg skjønt. For da jeg skiftet dekk i høst, så fikk jeg vite at tremenningen min, at det var rust, ganske mye rust på begge kanalene mine. Så det er store sjanser for at jeg må sveise eller skifte de kanalene. Og det kan bli en kostning på fort enn 20-25 000, tenker jeg. For å få fikse begge siden. Og så kan det komme på mer på EU-kontrollen i august. Så jeg er veldig spent på mye som kjemper der. For jeg har veldig liten lyst til å vrake bilen min. Jeg har lyst til å fikse på den mest mulig. Så jeg kan kjøre den 2 år til. For det er en veldig god bil. Altså samboeren min her om dagen nå. At denne bilen er en av de beste du har hatt, sa. Det har jeg helt rett i. Så jeg tenker veldig mye på at med bilen min nå i 2024. Når jeg skal ha den på EU-kontrollen. At innen utgangen til september. Så det er litt sånn bekymringer kommer til å ha store deler til året som kommer. Det kommer jeg til å tenke på fra tid til annen. For det er jo først på sensommeren jeg skal ha den inn på kontroll og få sjekket hva som er gærlig. Så jeg vet ikke hvor mye det er, bare vet at disse kanalene er veldig rustne, så de må antageligvis sveises og skiftes begge to. Hadde vel egentlig tenkt å koste på eiendommen og boligen litt i sommer også, mens det blir så mye på bilen, så tror jeg det må utsettes til 2025. Vi hadde vel tenkt litt å kanskje få inn en varmepumpe eller noe sånt, eller eventuelt tenkt litt på å skifte ut varmtvannsberederen våres. Jeg tror varmepumpe er der vi må gjøre fisk, men det blir ikke i 2024. Det tror vi må utsette til 2025 på grunn av kostningen på bilen. Så det blir nok ikke noen store prosjekter på eiendommen her i året som kommer, som jeg vet om i hvert fall, så er det sant at det kommer på en akutt nå. Så det er litt synd at jeg får denne bilgreia, men det koster å ha bil, og annethvert år så er det EU-kontroll. Og da blir det litt ekstra bilkostning det året det er EU-kontroll. Men 2024 da, det er jo et år som jeg håper blir bra for oss alle. Både for samboeren min og meg og bikkjen og alle andre i landet i verden. Jeg håper jo at krigen i Ukraina kanskje skal ta slutt i løpet av året som står foran oss. Hvis Ukraina-krigen er slutt innan neste nyttår, så skal jeg være veldig glad og fornøyd med det. Det er godt å si hvor lenge den krigen kommer til å være. Det er noe sånn ønske jeg har inni meg, at jeg håper at den krigen skal bli slutt innen 2024 er omme. Helsemessig håper vi holder oss friske begge to. Og bikkjen så klart. Håper ikke det blir noen store kriser i livet. Håper ikke jeg får noen alvorlig sykdom, eller at samboeren min får noen alvorlig sykdom. Det vet jeg aldri når den er i vår alder. Hun er jo mange 40 år, jeg har passert 50, og vi er jo i en alder der folk kan komme på ting sånn helsemessig. Men jeg er veldig flink til å gå til legen og sjekke meg jevnlig. Ta blodprøver og måle blodtrykk og alt mulig sånn, så jeg følger ganske godt opp. Så jeg føler jeg har god kontroll på det, men det er ikke alltid for avdekket partikkelkontroller heller. Så det er risiko å leve. Livet er risikabelt, så jeg er glad for hver nye dag jeg våkner opp og er fresk og ikke trenger på noen sykehus og noen like ting. Så jeg er veldig glad for de gongene det. Hver eneste dag der skjer det. Så det var litt om tankene mine for 2024. Ingen store planer, ingen store forsetter. Fortsett av samme gode vaner jeg har lagt meg til de senere årene. Og så får vi se hva som kommer ut av det året når året er gått. Jeg skal oppsummere året om et år. Da får vi se om det har stått av forventninger, det vet vi aldri. Men slik er det. Det var litt av mine tanker for 2024.